Innvendig nummer 1, Killmister. Utenfra kommer 3, Powau. Mellomester også nummer 2, Sharon inn mot svingen. Langt ut kommer 5, Kjella. Med nummer 4, Karabutsjan, mellomester. 4, Karabutsjan, som går opp til nummer 1, Killmister inn i svingen. Galopp for 8, Killiam Fromentro. Det er nummer 1, Killmister, som har tatt spiss i lederryggen. Kommer 9, Cabron. Først i anspor 4, Karabutsjan. Fram via tredje nummer 3, Powau. Powau har med seg nummer 6, Crown, ut av svingen. Det blir en fryktelig tøff innledning for Powau, som kjemper videre en kamp der ute i tredje spor for å prøve å komme seg ned. Og 500 meter etter 09,8 med nummer 1, Killmister, i teten 3, Powau nå ned i annet spor. Lenger ut 6, Crown. I rykk på lederen 9, Cabron, han utvendig 4, Karabutsjan, fulgt av nummer 2, Charon, ut i tredje spor med 7, Esperia Fonte. De er straks 800 meter fra mål. Lenger bak har vi da 2, Charon, og 5, Kjella, ny galopp 8, Killiam Fromentro. 1, Killmister legger ut på den siste siden. I rygg på lederen i Cabron. Utvendig 6, Crown. Han utvendig 3, Powau. Tredje innvendig 10, Join Me. Fjerde innvendig 4, Karabutsjan. Her kommer nummer 7, Esperia Fonte. Karabutsjan er fortsatt i anspor. Fram innvendig 5, Kjella. Bak fra prøver nummer 2, Charon, som dog har en mil fram. 1000 meter et 10,7. Med nummer 1, Killmister i teten. I Cabron i ryggen. Crown er på utsiden. Powau var han utvendig. Lenger ut kommer 7, Esperia Fonte. Lenger ut også nummer 2, Charon, som går via fjerde spor her i utgangen av svingen. En Killmister, 2, Charon flyr der ute i tredje galopp for 7, Esperia Fonte. Innvendig nummer 1, Killmister, utfordrer gjør 6, Crown. Lenger ut kommer nummer 2, Charon. Det er nummer 6, Crown, som har overtaket. Charon nærmer seg hele veien inn mot mål. Det er Charon eller Crown. Det er Charon!